Hei og velkommen til ny runde med Er det sitron eller er det lime? Hva er egentlig forskjellen på sitron og lime? Og Dennis, hva er egentlig forskjellen på sitron og lime? Den ene er gul, og den andre er grønn. Den ene er gul, og den andre er grønn. Ja. Men er dette kun et estetisk spørsmål? Det er et godt spørsmål. Vi kan potensielt avdekke en enorm natursvindel. Ja. Jeg er glad i deg, kompis. Glad i deg, ja. Lykke til. Er det lime eller er det sitron? Ved første øyekast så synes jeg de ser helt like ut. Begge er gjennomsiktige. Boble av dem. Leskene, jeg liker det jo. Jeg synes dette smaker helt likt. Hva smaker den? Likt. Hva smaker den? Sitron. Har vi avdekket miljøsvindel her? Det er juks og fantestreking! Fysj og føy! Æsj! Møkk! Hore! Homo! Sitron og lime smaker helt likt, jo! Synes du smakte helt likt? Helt likt, faktisk. Dette her er jo et spørsmål om estetikk, ikke om smak. Og det er helt greit, men da kan de ikke selge to forskjellige Farris og si at det er to forskjellige produkter. Nei. Da må de jo selge Farris og si, her har vi Farris, den smaker citrus. Og hvilken farge vil du ha på Farris? Vil du ha grønn eller gul? Og så spør man, hva er forskjellen? Nei, det er bare at den er gul eller grønn. For det smaker faktisk helt likt. Lime og sitron lurer folk over hele kloden. Det er sykt. Fy av meg! Skamme seg, sitron! Skamme seg, lime! Fy av meg! Gå i skammekroken! Skammekroken! Nå! Bort med den! Bort med deg! Jeg sier jo ikke noe på at det ikke smaker godt. Men jeg liker ikke å bli lurt. Det smaker helt litt. Noen kunne servert meg dette og sagt, vær så god, her har du... Sitron? Ja, men hvordan kan jeg vite at det ikke er lime? Tenk, hvordan kan jeg vite at dere ikke har gått tom for sitron? Og brukte lime i stedet. Fordi dere vet jo at det er jo ingen som kommer til å finne ut av det uansett. Tror du de ikke bryr seg lenger, ja? Det er ingen som bryr seg, verden går til helvete. Ja. Og det var dagens episode av Er det lime eller er det sitron? Hva sier du? Er det feil? Det smaker helt likt. Det er helt utrolig. Det er jo ikke bare for kamera.